Han har nok hatt noen slag eller drypp. Det er andre som skal forklare. Er det noen som vil ha vafler? Åh, det kunne være godt. Torleif, vil du ha vafler? Hva for noe? Har du lyst på vafler, Torleif? Vafler, ja. Det må vi ha. Selv om ikke øret er som før, så er i hvert fall vafler alltid like gode. Takk. Nå får du komme i gang. Jeg har smakt vaflene. Det skal bli godt. Det er ikke så greit når du ikke hører ordentlig. Med alderen svekkes sansene våre, og de fleste eldre hører dårligere enn før. Og det har jo blitt stadig verre de siste årene. Og når jeg skal snakke med noen, så må jeg jo helt opp i ansiktet for å få med meg hva de sier. Ifølge Folkehelseinstituttet opplever ca. 90% av alle over 80 år at hørselen svekkes. Noe som innebærer at de fleste beboere på eldre institusjoner har redusert hørsel av varierende grad. Jeg skal bare gi en beskjed. Dette er et problem som ofte kalles det usynlige handicap, fordi det ikke er så lett for andre å forstå hvordan det oppleves. Skulle ikke du hente en skje? Åh, nei, men jeg skulle bare gi en beskjed. Men jeg kan godt hente en til deg. Men selv om hørselen blir dårligere med årene, blir ikke behovet for sosial kontakt og kommunikasjon mindre. Snarere tvert imot. Jeg gjetter jo mye da, men det blir stadig feil. Og det skjer jo oftere og oftere. Hei, Torleif. Nå er det jammen gått lang tid. Ja, Grand Prix, ja. Det var fint. Det så jeg på i helgen, jeg også. Ja, det gjorde faktisk jeg også. Men du, hvordan vil du ha det med ørene? Ja, han var veldig rørende, han belgieren. Ja. Så nå tier jeg nesten helt stille. Når man mister hørselen, eller hørselen blir sterkt redusert, så kan det føre til at den trekker seg inn i seg selv. Man blir ikke den delen av fellesskapet. Du kan utvikle depresjon. Og det gjør ofte at personalet og pårørende gjerne oppfatter deg som dement. Med alderen er det først og fremst de lyse tonene, diskanten, som blir borte. Han skulle kjøpe et par joggesko. Han skulle kjøpe et par joggesko. Og når man ikke får med seg hele lydbildet, er det lett å misforstå det som blir sagt. Middagsrester. Elefant. Kjenner. Kaptein. Vil du ha en kaffe? Hodepine. Jeg kjørte mannen min til flytoget. Behandlingen av lyd går også noe langsommere hos eldre, fordi nerveimpulsene fra øre til hjernen trenger mer tid. Den sentrale bearbeidelsen tar også mer tid, samtidig som evnen til å diskriminere uønsket lyd gjerne blir dårligere med alderen. Men dere, vet dere hva, eller? Den store overraskelsen, det er jo fest. Når det snakkes fort eller litt utydelig, blir det straks vanskeligere å oppfatte ordene. Det er faktisk Anita Hegeland som kommer. Hun kommer for å synge for oss. Hun har vært barnestjerne og er bare så flink, så det kommer til å like kjempegodt. Enn når det snakkes saktere og tydelig. Det er jo faktisk Anita Hegeland som kommer, og hun skal holde konsert for oss. Hun er jo bare så flink. Ja, så det kommer dere til å like kjempegodt. Og det hjelper heller ikke bare å snakke høyere. Du, jeg hørte ikke helt hva du sa. Kan du hente høreapparatene mine på badet, er du snill? Jeg kan bare snakke litt høyere. Hvis jeg snakker tidligere, hører du meg da? Jo da, jeg er fra USA. Det stemmer, men jeg har bodd her i over 45 år. Men du, kan du være så snill og hente høreapparatene mine?
Forskning viser at personer som hører dårlig, eldre personer som hører dårlig, de utvikler demens raskere enn de som hører normalt. Og det er fordi at hørselen som et sanseorgan må ha stimuli for å være i aktivitet for å holde seg frisk. Det er akkurat på lik linje med andre sanseorganer og kroppslige organer som også må være i aktivitet for å holde seg frisk. Høreapparatet er det mest benyttede hjelpemiddel for hørselshemmede. Det finnes i mange varianter og fabrikat. De fleste apparater i dag er av høy kvalitet og med flere nyttige funksjoner. Men de må brukes riktig og vedlikeholdes. Du, hvis det er meg du snakker til, så ligger jeg her borte. Unnskyld, jeg glemte meg. Har du sovet godt i natten, Leif? Ja, som en bjørn. Men nå vil jeg ut av hi. Når batteriet er tomt, er det lite nytte av høreapparatet. Da virker det bare som en propp i øret, og man hører enda dårligere. Jeg hører ikke noe. Jeg tror du må hjelpe meg å skifte batterier. Jeg klarer jo ikke det småtteri her med disse fingrene. Det er viktig at batteriet kommer inn riktig vei. For å sjekke at batteriet er ok og at apparatet fungerer, gjør man det lettest ved å holde apparatet i en lukket hånd. Det vil pipe når det er ok. Men for å være på den sikre siden, kan det være lurt å lage rutiner for jevnlig skift av batterier. For eksempel en gang i uken. Høreapparater må også renses jevnlig for ørevoks og smuss. Bruk gjerne en liten rensekost og børst av øreproppen. Sjekk også kanalene i øreproppen for ørevoks. Bruk gjerne en tannpirker av plast eller en stiv plasttråd. Hvis kanalene er tette, stoppes lyden. Pirk ut voksrester hvis de sitter fast. En annen måte å rense kanalene på er å bruke en blåse for å få ut voksrester. Sjekk at slangen er myk og fin, og at det ikke er voksrester inni slangen. Batteriene kan også sjekkes med en egen batteritester. Et enkelt, men funksjonelt utstyr gjør jobben lettere. Det er også viktig at apparatene kommer på riktig øre. Rødt på høyre og blått på venstre øre. Alle apparater er merket med dette. Hvis apparatet piper på øret, kan det være fordi øret har endret seg over tid og at det må støpes en ny propp. Men høreapparater kan aldri gi helt normal lyd tilbake. Da skal det ikke være noen hindringer for lyden lenger. Hører du meg greit nå, eller? Ja, nå er det bra. Hørte du den knappenåla som falt? Husk at det kan være vanskelig å oppfatte tale når det er bakgrunnsstøy, selv med høreapparater. Derfor kan ord ofte drukne i bakgrunnsstøyen. Så demp gjerne radio, TV og andre ting som forstyrrer. Skal det bli godt med mat? Evnen til å skjelne lyder fra hverandre fungerer ikke alltid på samme måte med høreapparat, så støyen blir gjerne mer plagsom. Hørsel er en av våre viktigste sanser. Når vi skal være sammen med andre mennesker, snakke sammen, være ordentlig sammen, så er det helt nødvendig at vi kan høre. Og det blir ofte et problem når vi blir gamle.
Vi sier at de andre mumler og sånn, men i det lange løpet så trenger vi ofte hjelp med høreapparater. Og der finnes jo en velsignelsesfylt mengde av gode apparater, men det avhenger av at de brukes. Og svært ofte ligger de enten i chatollet hjemme, eller de ligger i nattbordskuffen, eller i verste fall da på sykehjemmen i sykeskuffen. Og det å hjelpe folk med å bruke disse apparatene på en ordentlig måte, det er en av de viktigste hjelpene vi kan gi, enten det er blant pårørende, eller om det er dem som jobber på sykehjemmene. Det er viktige ting. Du, det står her at det er mer ekstremvær i vente. Står det noe spennende i avisen? Har du ikke på deg høreapparat? Ja, jeg har jo apparatene, men jeg har jo tatt dem av meg, fordi det bråker jo så fælt når jeg har dem på, så jeg blir helt huggern. Og så har jeg jo denne armen her, da. Så det er fryktelig vanskelig. Støy er riktig nok ofte en viktig grunn til at apparatene ikke blir brukt, ettersom mye lyd blir forsterket gjennom dem, og det kan oppleves som svært ubehagelig. Men vel så viktig er at man må lære å høre gjennom apparatene. Hjernen trenger tid til å vende seg til den nye lyden gjennom høreapparatene, og til det trengs det trening, i stille omgivelser, så vel som i mer støyfulle. Jeg brukte veldig lang tid på å vende meg til dem. Jeg brukte dem hver dag, men til å begynne med bare noen minutter av gangen, for så å øke og øke og øke. Men fremdeles så synes jeg det er slitsomt å bruke dem når det er mange folk og mye bråk. Og mange snakker i munnen på hverandre. Ja, nei. Og da synes jeg det er veldig, veldig tungt å bruke dem. Men i går, for eksempel, da hadde jeg familien på besøk. Og da var det veldig vanskelig å få med seg alt som ble sagt. Hallo, mamma! Du, gratulerer så mye med dagen. Å, tusen takk. Så hyggelig at dere kommer. Vær så god, jeg tok med en vin til deg. Jeg håper du liker den da, jeg vet ikke helt. Å, det er sikkert deilig. Kjære mamma, gratulerer med en i oppdragsdagen. Tusen takk, Elisabeth. Gratulerer, mormor. Tusen takk. Sett dere nå ned alle sammen. Verdens herligste svigermor. Det ser ikke ut som en dag over 50, da. Hva må du gi deg? Du, mamma. Du, altså, Siri kunne jo ikke komme her i dag, for at jeg er på konfirmasjonsleir. Men jeg skulle hilse masse. Å, ja, men dere er nå her i hvert fall. Ja. Ja. Mormor, her har du noe du kanskje vil henge på veggen. Å, tusen takk. Skal jeg få gave? Å, så flott. Åh, så nydelig. Har du laget dette selv? Nei, det er ikke meg. Jeg er ikke så god til å male. Og jeg er virkelig stolt av deg. Tenk at mitt barnebarn er en sånn flink maler. Dette må jeg få opp på veggen på rommet mitt. Åh. Når en ikke hører ordentlig, er det lett å bli tolket som dement. Jeg må sitte og se på at det her skjer. Nei. Ærlig talt, skal de da bygge litt foran hytta? Hallo, ja, ikke sant? Hallo. Utsikt, du kan stoppe meg. Ja. Nei, men vi må bare sånn at du ser deg og sette i gang uten at du underviser hva som helst. Du hører noe, tenker du da? Men, hva er det som skjer? Hva er det egentlig vi snakker om? Mamma, vi snakker om det nye byggefeltet som skal ligge foran hytta, oppe på fjellet. Ja, ja. Vi var alltid redd for at det skulle komme noen foran oss. Ja, ikke sant? For da ville vi ikke se vannet. Nei, nemlig. Men er det bestemt noe altså, da? Jeg har vært i kontakt med... Når mange snakker samtidig, er det veldig vanskelig for hørselshemmede å oppfatte hva som blir sagt, selv med høreapparat. Dette også fordi en mister evnen til å retningsbestemme lyden. Man faller ut av samtalen, og misforståelser blir gjerne resultatet. Ja, far sa alltid at vi måtte protestere hvis vi fikk nabovarsel. Mamma, nå snakker vi om konfirmasjonen til Siri. Uff, jeg trodde virkelig at vi snakket om hytten. Mamma, har du ikke tatt på deg høreapparaten i dag?
Selvfølgelig har jeg på meg høreapparaten. Men det hjelper jo så lite når alle snakker i munnen på hverandre. Da blir lyden bare sånn grums og skurr. Får bare med meg bruddstykker av det som blir sagt. Det blir så slitsomt for hodet mitt. Nei, dere. Nå må vi snakke en av gangen. Ja. Dette blir bare støy i mammas ører. Men mamma, den konfirmasjonen, ikke sant, til Siri? Da hadde vi jo håpet at du skulle komme i selskapet. Du gjør det? Jeg synes det er så leit når jeg ikke hører eller misforstår det som blir sagt. Alle ler, og jeg ler med jeg også, selv om jeg gråter inni meg. Jeg føler meg så utenfor, til side satt og skamfull. Jeg blir heller hjemme, selv om det er ensomt. Det er så trist å ikke skjønne hva som blir sagt. Og da føler du deg helt på sidelinjen, hvis du skjønner hva jeg mener. Hei, Torleif. Hei. Ragnhild. Hei, hyggelig. Du er datter. Datter, ja. Ja, Torleif, nå har du jo vært hos oss i noen dager, så jeg synes det var greit å ha en samtale med deg. Du hører meg greit? Ja, det går litt tregt, ja. Det går litt tregt, ja. Akkurat. Skal vi se, jeg har tittet litt i journalen din og ser at du har hatt et slag. Og at du er delvis lammet i venstre side. Særlig i benet, ikke noen følelser. Det går greit, så lenge jeg slipper oppvasken, så. Ja, akkurat. Men du skjønner at han hører ikke. Han bruker ikke høreapparater. Han nekter det, så han hører veldig dårlig. Men han falt ut av sengen. Vi kom i morgen, og så men kanskje vi skal spørre ham selv hva som skjedde. Du skjønner. Jeg har en sånn taleforsterker som jeg av og til setter på pasienten som hører litt nedsatt. Så vi prøver en sånn på Torleif. Skal vi se. Da setter vi den sånn, og så skrur vi den på. Hører du meg bedre nå? Nå hører jeg, ja. Ja, så bra. Jeg snakker ikke for høyt, altså. Nei, det er kanskje litt skarpt. Litt skarpt, ja. Da kan vi justere den et tak ned sånn. Kan du nå selv fortelle meg hva var det som skjedde? Ja, jeg skulle stå opp og gå på toalettet, og så når jeg skulle gå ned på gulvet... Så... Vi vet jo at mange av de beboerne vi får inn her på sykehjemmet, de har nedsatt hørsel. Og vi undersøker ofte hørselen, sånn som vi så nå med Torleif ved førstegangsintervjuet, og prøver å tilrettelegge for at den skal bli optimal. Vi prøver å følge med det vi kan i samtale med beboerne når de er her, og registrerer om de får nedsatt hørsel. Og da undersøker jeg selvfølgelig ørene for ørevoks, og vi renser opp det vi kan, og så er vi raske til å sende til ørenes- og halslege, for eventuelt å få tilpasset høreapparat. Mange av disse pasientene har jo fått tilpasset det tidligere, men de ligger i skuffen, som hos veldig mange andre, så det er viktig å få dem oppgradert, slik at de kan klare å bruke dem, og så er jo vi til stede for å hjelpe dem med det. I tillegg så har vi investert i en taleforsterker, slik at vi, ved førstegangsintervju og ved senere kommunikasjon, før de får høreapparat, så er det mye lettere å snakke med dem. Og noe av det aller viktigste er at de bevarer sin verdighet når det gjelder det å kunne kommunisere, slik at vi ikke snakker over hodet på dem og de ikke skjønner hva vi sier. Dette er av veldig stor betydning for oss. Det finnes i dag mye bra utstyr som kan brukes for å gjøre situasjonen lettere når man snakker til hørselshemmede. Utstyr som også er enkelt å bruke. Velkommen alle sammen. Er dere klar for quiz? Hvor mange norske forfattere har fått Nobelprisen? Har du satt på mikrofonen? Jeg hører bare at du mumler det. Hører du meg bedre nå? Ja, det er bra. Fint, da starter vi. Men bare husk en svar om gangen. Da er det fint om du peker på den som skal svare. Det er bra det, Torleif. Da blir det lettere å høre hvem som spør og hva som blir sagt. Da setter vi i gang. Svaret begynner på A. Egypts nest største by. Alexandria. Helt riktig. Hvilket land tilhører øya Sardinia? Italia. Italia er riktig.
I denne byen ble H.C. Andersen født. Odense. Odense er riktig, ja. Taleforsterkerutstyr finnes i flere varianter, også i mobile utgaver. Hvordan går det? Det går bra. Hva har du spist i middag i dag? Fiskeboller og suppe. Nei, dette var nydelig. Det er deilig at sommeren har kommet så veldig. Da. Ja, utendørs kan et trådløst system være til stor hjelp. Den hørselshemmede hører hele tiden, selv når avstanden øker. Hører du meg fremdeles, eller? Jeg hører deg veldig bra. Som er det fine med dette her, vet du, at du kan høre meg hele tiden. Ja, de høreklokkene. Jeg hører deg hele tiden. Det er mange ting som er greie å huske på i omgang med eldre hørselshemmede. Når du får oppmerksomheten og gjerne øyekontakt med den hørselshemmede før du begynner å snakke, vil du oppleve at kommunikasjonsflyten blir mye bedre. Vil du ha en kopp kaffe? Ja, takk. Mange er avhengig av munnavlesing som støtte til talen. Og godt lys gjør det selvfølgelig lettere å lese på munnen. Vil du ha en kopp kaffe? Og unngå derfor også å skjule munnen når du snakker. Nå nærmer klokka seg ett. Er det noen som har lyst på litt middag? Hei, far. Hei. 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 Setter deg ned. Leter du etter høreapparatene dine? Nei, du. Jeg har fått samtaleforsterker. De øreapparatene var det bare kluss med, vet du. Men dette her, det er bra. Så bra! Flott! Kjempebra! Så du hører meg tydelig, du, nå da? Nå hører jeg alt. Ja, bra, far. Som pleiepersonell for eldre er det viktig å vite hvordan vi skal kommunisere med dem med dårlig hørsel. Det er ofte ikke så mye som skal til, og når vi viser omtanke i samtalen med dem, og også hjelper dem med å kunne bruke de tekniske hjelpemidlene og vedlikeholde dem, så har det stor betydning for trivsel og muligheten for å bli inkludert i et fellesskap. Og det gjelder selvfølgelig også de som har demens, at de også hjelpes til å høre bedre, da vi vet at bedre hørsel kan bremse utviklingen av demens. Jeg vil jo så gjerne være med, og det kan jeg jo, så lenge det ikke er for mye støy rundt meg, og når de andre som er med tar litt hensyn. Det er jo disse tingene som betyr noe for oss. Og så er det jo fint med de nye hjelpeapparatene som vi har fått også da, som gjør at vi kan bli ordentlig inkludert. Det kan kanskje gjøre at jeg slipper å bli oppfattet som en gammel sur gubbe heretter også. Å høre handler om verdighet, sosial inkludering og fellesskap. Det skal ikke så mye til for å bringe eldre hørselshemmede fra isolasjon og ensomhet til fellesskap og trivsel. Hei, velkommen. Jeg har gledet meg veldig til å møte dere alle sammen. Og i dag så er jeg veldig, veldig opptatt av at alle skal få en god lydopplevelse. Fordi at det er jo en kjent sak at i den aldersgruppen dere nå har kommet i, så er det jo noen som sliter litt med dårlig hørsel. Så jeg synes det er litt viktig å få litt tilbakemeldinger fra dere på hvordan dere oppfatter og hvordan dere hører meg. Både under konserten og når jeg prater. Er det noen som hører dårlig, så er det kjempefint hvis dere trekker litt frem. Og hvis det er noen som plager seg at det blir litt for høy lyd, så justerer vi det med at det, eventuelt noen av dere flytter bakover. Og nå håper jeg at vi får laget et skikkelig flott kor her i dag, altså. Så vær med og syng! En arbeidsdag, det er en pause. Heldigvis skolen har jo også det.
beste med sommeren er å ha ferie og glemme skolens mas og ABC. Da kan man blåse i og gjøre det man ikke vil. Jeg slipper frøkens masing og må sitte still. De beste i verden er litt frihet. Leve ferien. Hurra! Da er det skjønt å være til. Bare tenk å gjøre hva man vil. Man kan leve, man har ro. Man får godt humør og blir snill og god. Hvem kan vel være sur og brå når en sommerhimmel lyser blå? Vi er enige, vi to. Da er det skjønt å være til. Kan vel være sur og brå når en sommerhimmel lyser blå. Vi er enige, vi to. Da er det skjønt å være til. Tusen, tusen hjertelig takk. Det var ikke for høyt. Dere hører fint. Ja, så bra å høre. The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and warning. Carried away by a moonlight shadow, lost in a river last Saturday night. And far away on the other side, he was caught in the middle of a desperate fight, and she couldn't find how to push through. The trees that whisper in the evening, carried away by a moonlight shadow, sing a song of sorrow and grieving. Carried away by a moonlight shadow, all she saw was a silhouette of a gun. Far away on the other side, he was shot 6 times by a man on the run, and she couldn't find how to push through. And she couldn't find how to push through.